Markus Lie ut versus Solli. Og det kickfavør til Markus. Og så det synkront inn med begge beina i veggen. Og kommer Markus lenger ut. Han gjør faktisk det med 3 centimeter. Solli tar det innslaget. Og det gjør han på 24-13. Og klart i føringen. Og sender altså Mats Henry Steinland ut foran Sverre Næss. Og i bane 4 det Bergensvømle. Og Næss som a jour. Han har strøket seg fra 50 bryst. Og han kjører løper Sindre Thor Jakobsson. Og en perfekt veksling av Bergensvømle i bane 4 med en splittid på 27-64 for Sverre. Og så skal Sander Smørdal, veteranen, overta for Bergenslaget. Som har en knapp, knapp føring. Og det uhyre jevnt. Jakob Bernstein har gjort en kanonetappe. Grunde Myhrer, kan han tukte veteranen? I øyeblikket ser det ikke slik ut. Den norske rekorden på 37-62. Den tror jeg står seg inn, og så går sølvet til... Oi, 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 her var det jevnt. 38-09, Bergensølvet. Nå skal vi avvente at...